Pia, kan du filme meg? Klart jeg kan. Hei sånn, det er jo mange som har lurt på hvordan bilen vår ser ut. Så da tenkte jeg at nå skal jeg presentere bilen. Så bli med inn en tur. Kom inn. Her er det pynta til påske, vet du. Som du sikkert har sett før. Og her har jeg alt jeg trenger også. Det er en deilig sittegruppe her med sofa der. Som kan, disse to stolene kan dras litt fra hverandre, sånn at det er bedre plass når man kjører. Og så er det lys her. Ekstra lys. Masse lys i hele bilen. Og så har jeg en multimediaskjerm her, Alpine. Hvor jeg kan kjøre alt fra mobilen. GPS-en går fra mobilen og inn her. Og all musikken jeg har der, og så videre. Her har jeg alle tegnesakene mine. Og her, vet du, under bordet. Tøffelskap. Kjøkkenet, vet du, det er et kapittel for seg, altså. Her. To bluss til å lage mat. Mest brukt av Pia. Oppvaskkum her. Og så svære skuffer. Ordentlig brede, svære skuffer med god plass til alt du trenger. Og softlock, selvfølgelig. Og lys her, til og med. Ordentlig trivelig, altså. Og under kjøleskapet. Svært ekstra klesskap. Kompressor kjøleskap. Den går på solcellepanelet eller bodelsbatteriene. Ikke noe gass. Stort og fint. Plass til det vi trenger. Og så her, vet du. Badet vårt. Stig på. Dobbel vask til og med. Og dusj. Dusjholder her oppe. Og litt sånn snedig greie med det speilet her. For det her, vet du. Her kan du gjøre sånn. Og så har du alle toalettsakene i små hyller her inne. Og bak her, vet du, her er det godt å være. Altså. Myke, deilige madrasser. God, fin dobbeltseng. Store skap med plass til alt. Her og ved fotenden av senga der. Og så er det jo bra med lys, da. Se her. Men også ekstra lys her, bare gjør sånn. Ekstra leselys. Og så er det da USB-innganger og alt man trenger for lading av mobiltelefon. Og på vei inn til soverommet, de knaggene her, dette ytterhjertet. Kjekt. Vi har jo en dobbeltseng bak, men hvis jeg og en kompis skal reise på tur, så bare senker vi bordet her. Så har vi en anretning som gjør at vi kan få en ordentlig fin gjesteseng på tvers. Må du se på bagasjeplassen vår, da. Den er ganske romslig, altså. Se her. Litt sånn påskerot akkurat nå, men du ser jo det at her er det god plass til campingmøbler og alt man trenger. Grill og så videre. Ja, altså ble det en åpenbaring da i vinter når vi fikk oss en ny batteripakke. Og den har jo bare vært helt rå. For nå kan vi fricampe så mye vi bare orker. Jeg har et panel her som viser hele tiden hva jeg bruker av strøm. Og det er 10% per døgn, altså på det kaldeste. Så det er fantastisk, virkelig. Så dette livet her, vet du, det er godt. Og kanskje vi snart kan reise på tur igjen, vet du.